Ja, dette her er da min første videologg, og jeg har i grunnen ikke så mye å si. Jeg er trøtt. Det er det første jeg kom på å si. Ja, og så nå på lørdag forrige lørdag, så var jeg hårmodell. Da fikk jeg fargevalget mitt. Den var lysstripet, den var i grønn lilla, men så ble den lysrosa. Da fargen var blond, så håret mitt svart, og så er håret mitt ganske så kort. Så det, ja, det er i grunnen bare godt å ha kort hår. Slipper ut av lange ekle, så ja. Ja. Så jeg har vært i Ørsta nå i 3 uker, sånn cirka. Ja. Jeg har hatt det ganske så kjekt. Men nå må jeg stikke. Mamma blir litt sint. Neida. I'm just kidding. Bye bye.